I en verden der kvinner blir hersket over, forfulgt og undertrykket, der synges det og fortelles det i hemmelighet fra kvinne til kvinne om en øy der bare kvinner har adgang. Og på den øya ligger det røde klosteret. Og der kan kvinner leve i fred, dyrke sine interesser i søsterskap. Tretten år gamle Maresi har vært på øya i fire år da en ny jente seiles i land. Og den nye jenta, hun har filtrete hår, hun er møkkete, hun har stygge arr på ryggen, og hun er på flukt fra noe så grusomt at hun ikke klarer å snakke om det. Men hva skjer når mennene som er etter jenta kommer til øya? Menn med ondt i sinne. Kan gudinnen de dyrker der på klosteret redde dem? Maresi, det er definitivt en bok med mørke tråder. Men det er også en bok full av håp, varme og ro. Og hvis du liker Jordsjøserien av Ursula Le Guin, så kan det godt være at du vil like Maresi.